Yeah, baby. We are live. We are live. Another podcast from Horten. Episode 10, vi er nesten, så vi må feire litt. Det er jubileumsepisode. Ja, faktisk. Ah, cool. det kunne ingen trodd første gang jeg kom ned til deg, og vi bare skulle lage en liten... Skal bare prate med meg, du? Ja. Ja. Sånn kan det gikk. Sånn kan det gå. Nå har vi vært her i hvert fall minst en gang i uka nå siden da. Har det. Like gøy det enda. Ja, jeg synes bare det blir gøyere og gøyere. Begynner å få teknikken litt på online. Det sa jeg faktisk, episode 10, da skal teknikken være på plass. Ja, det gjorde du kanskje. Og det tror jeg nesten den er. Ja. Vi begynner å få kontroll. Ja, ja, det er bare noen små ting som kødder litt. Jo, men altså, når vi har studio i Horten og du bor i Asker, og det ikke står online hele tiden. Nei, vi må jo ta med hver gang og sette opp. Og, da glemmer man ting, og ja. Da er det justeringer og det ene med det andre. Så det er helt normalt, tror jeg. Ja. Det er to voksne herremenn som skal huske flere ting på en gang, det er ikke sant. Ja, ikke sant. Godt voksne også, så det er sånn, det blir bare vanskeligere og vanskeligere å huske ting. Neida, vi er unge og spreke enda. Ja da. Ja. Uken som har vært da? Ja, litt jobb som vanlig, og så er jeg faktisk trent. Jeg så det. Ja, det, når man blir sammen med og får en kjæreste som er PT og maskin, så må man jo stille opp. Så jeg har gjort ting Jon ikke kan, men det var litt gøy da. Så hun dro meg med på, ja, først skulle vi jogge da, og jeg er ikke noe særlig på å løpe, sånn i utgangspunktet. Men oppe på Slottsfjell i Tønsberg, så er det en sånn megalang trapp. Som hun driver og kjører intervaller i da. Og det skulle ha med meg på. Og den trappa er dritlang liksom det, så jeg bare, ok, jeg blir med jeg. Men hun sier det at, ok, vi skal kjøre 10 intervaller. Jeg klarte 7,5. Da prikka de i trynet liksom. Jeg følte meg helt bare, åh fy shit. Hvor lenge så er det du løpte sist gang, som du kan huske? Jeg kan legge til at grunnen til at jeg ikke løper er fordi at jeg har noe foran på leggene som virker som, du kan sammenlignes med beinhinnebetennelse, så når jeg løper et lite stykke, så gjør det bare så inn i helvete vondt at når jeg løper på flata. Men hvis jeg løper i terreng eller oppover og det er elevasjon, så får jeg ikke den smerten. Så derfor så løper ikke jeg noe særlig da. Det er ikke fordi jeg er lat eller ikke gidder liksom. Nei. Men, så det er lenge siden jeg har løpt, men den type trening som vi gjorde der, det har jeg, det tror jeg ikke har gjort siden jeg var 17 liksom. Du kjente det dagen etter? Ja, og to dager etter. Og, du kjenner det fortsatt? Jeg kjenner det fortsatt. Jeg kjenner det der i legga. Det er der det sitter. Ja. Så, men det var litt gøy. Det var utfordrende, det var gøy. Og så dro vi rett tilbake til hun da, og så kjørte litt sånn crossfit-trening etterpå. Mm. Styrke og crossfit-ish. Og ja, det kan hende Jon har funnet seg noe i tillegg til gymmet, og i hvert fall nå da, som ikke har gymmet. Litt alternativ trening. Ja. Kjempegøy. Ja, nei, det finnes mange forskjellige måter å trene på. Altså. Det gjør det. Det er bare at man er en sånn der innbarka gymrotte som, ja. Som lever inne i sin egen lille verden som kommer til trening. Ikke sant? Så, men du gleder deg litt nå til neste økt, ikke ja, sant? Ja, altså nå hadde jeg egentlig, jeg burde egentlig ha kjørt en ny økt igjen i går, men da kunne jeg ikke, for jeg måtte kjøre en sånn live greie for det Beard Struggle, som jeg er en fotograf for da. Mm. Det er sånn, jeg har en sånn internasjonal gruppe, så jeg kjørte en sånn live greie hvor jeg snakket om mine ting da. Så da kunne jeg ikke, så derfor så må jeg ta den treningen i dag. Ja. Ja. Så gøy da. Det er jo 100% forbedring da. Ja, det er jo det, for du hadde jo ingen trening før det. Nei, nesten. Nei, i koronatiden så har jeg liksom ikke fått trenet nesten noe i det hele tatt. Nei, ikke sant. Så det er 100% forbedring, og jeg var gøy også. Ja, ikke sant. Så du skal ha kredd for at du drar med meg dit, ass. Ikke dårlig. Er det gøy å se. Så, ja, og du da, har det skjedd noe nytt? Nei, egentlig ikke. Det er det samme. Eller, jo, jeg kan nevne, jeg og Hugo i går på morgenturen i skogen, så fant vi en hund. Åh!
Jeg så en hund løpe løs, og tenkte jeg egentlig ikke mer på det, og så gikk det en 10 minutter, så kom vi i fatten igjen, og da hadde han satt seg fast, den hadde en lang løpeline etter seg, eller sånn god sporline, så den satt seg fast under en rot. Aha. Og ikke noen eier å se i nærheten, så bare, hva faen skal jeg gjøre? Tar den med? Eller så på halsbanen da først, og der sto et telefonnummer og navn, men den lappen var så slitt, så det gikk liksom ikke å tyde ut. Så jeg tok med bikkja hjem, og så med litt detektivarbeid med hjelp av min kjære hustru, så fant vi ut hvem det var. Fikk ringt, og denne eieren da var fortsatt i skogen og gikk og lette. Ja. Og ble jo så glad. Det kan jeg tenke meg. Og kom da og hentet bikkja etterpå. Det var veldig glad bikkja og veldig glad eier. Ja, så bra. Og Hugo var med. Hugo var med. Ja, ja. Og denne bikkja da, den var jo bra mye større enn han. Ja. Sånn typ 20-25 kilo var noen blanding. Ja. Og som Hugo, han drar litt i band. Men det er liksom ikke noe problem med han, for han er så liten. Men denne bikkja da, som var mye større, og dro så inn i helvete. Jeg er glad, jeg har en liten bikkja altså. Det er på mange måter veldig deilig. Ja, men da var det, fikk du redda hunden i skogen i hvert fall. Så det var liksom dagens gode gjerning, en veldig god følelse. Ja, for jeg sier alltid at hvis Hugo skulle blitt borte, så hadde jeg satt veldig pris på om noen faktisk tok den, ikke sant? Ja, absolutt. Så, ja, det må man jo oppføre til. Ikke sant? Helt klart. Så dyret er viktig. Dyret er viktig. Ja, uten tvil. Så du har også tenkt å gjøre en litt ny greie i introen på podcasten. Ja, jeg tenkte for at vi skal kanskje få litt, hva skal jeg si, faglig innhold da. Mm. Så tenkte jeg at hver episode i introen så skal jeg dra fram en studie, som er da i forhold til trening, kosthold, ish. Ja. Så idag så tänkte jag, i och med att vi snackade om periodisk faste sist gång, så tänkte jag för det är väldigt mycket sån, vad ska jag säga, någon som är väldigt negativa mot det då, som menar att man må spisa över tredje timme och du må ha jämnt proteinintag hela dagen, för eller så får du inte maximert muskelbygge. Ja. Så då fant jag en studie som är från i fjol, där de så på nettopp det här då, om det faktiskt motvirkar muskelbygge, styrkeökning och fettförbränning. Ja, alltså bara för att skjuta in som på sida där liksom, i förhåll till jag vill ju påstå att du är ett levande bevis på att det faktiskt funkar då. Du är en vuxen man som har haft utveckling och definition och konkurrensform på den dieten. Ja. Så Ja, nej, för mig så funkar det väldigt bra, men det ska gå tillbaka till efterpå. Men i vart fall då, den här studien då, eller i den här studien så hade de blev den här gjord på kvinnor. Okay. De har gjort en liknande tidigare på manfolk, och nu vill de göra en på kvinnor. Och då delte de upp i tre, eller kan jag ta först de som var med. De skulle ha minst 2 års träningserfaring. Och då har tränat minst 4 dagar i veckan. Och snittet som alla de hade tränat som var med var på 5 år. Och de blev delt upp i 3 grupper. En grupp då som spiste vanligt så att säga, från man står upp på morgonen och till man till kvällen. En grupp då som spiste periodisk fasta, och det är det här då klassiska 16-8, det vill säga 16 timmar faste, 8 timmar spisevindu. De hade då första måltid klockan 12 och icke spiste nå senare än klockan 8. Och i de 2 grupperna så gav de också ett placebo-tillskudd. Och så hade de en grupp till med som också spiste periodisk faste, som fick tillskudd med HMB. Som är, det sägs, det ska vara antikatabolt och kunna hjälpa med muskelbygge, men det är väl lite sån. Ja. Anyways, och de genomförde ett träningsprogram som gick på överkropp ena dagen och så beina andra dagen. Och det gjorde de 3 gånger i veckan och hållit det löpande. Okay. Och studien var till 8 veckor. Och det de då så på efter den här studien då, det var att checka fettnedgång, styrkeökning
og muskelbygge. Mm. Nå tar jeg denne veldig kort. Det jo liksom mye mer omfattende. Ja, men i hvert fall det som studien viste, det var at hypertrofi, det vil si muskelbygge, var lik i alle grupper. Mm-hmm. Så å si helt lik. Det var ingen forskjell. Det samme gjaldt styrkeøkningen, var så å si helt lik. Okay. Det var en litt bedre fettforbrenning i begge grupperna som hadde periodisk faste. Okay. Det var faktisk litt bedre, men det var det bare det, ja, det var liksom en halv kilo forskjell, så det liksom veldig, veldig lite. Ja. Men allikevel så var det ja, det viser i hvert fall at det ikke noe, det gjør ikke noe verre. Nei, nettopp. Så hvis den type form for spising funker for deg, så det ikke noe farlig nettopp. Å gjøre det liksom. Uten nettopp. Ja. Mm. Og det nettopp derfor jeg gjør det, for det passer meg. Mm. For det første, jeg liker å spise store måltider, og nå da jeg spiser to store måltider om dagen, jeg liker å spise med mett. Mm. Framfor alt på diet, så synes jeg det mye bedre å gjøre på den måten, at jeg heller går sulten de timene før, mm. men sen da får jeg faktisk spise med mett, jeg legger meg mett. Mm. Og jeg slipper å styre med disse banna matboxarna som är vet vad jag är så lei det här och ha med sig liksom må med det minst 2 matboxar varje gång du ska ut för dörren, ikke sant? Och det är så deilig att slippa det där. Och sen någon dagar så kanske jag eller vanligtvis då så har jag cirka 8 timmar spisevindu, men någon dagar så kanske jag kommer hem lite senare. Okej, då kan jag spisa första måltid klockan 2 istället för klockan 12. Ja. Det är liksom inte sån då må jag spise. Nej. Det ikke så det är nazi-tider liksom. Nej. Så för mig så är det helt glimrande. Ja, det här är i alla fall en studie som bevisar att det funkar också. Nettopp ännu en för det samma visste den de hade gjort på manfolk och ja. Så det är nej, man må vi kan bara avkräfta den myten. Nej, du må inte spisa över tredje timme och få jämnlig proteinintag och ditten och datten. Nej. Ja, det är spännande och då tar vi en sån liten runde på lite forskjellige såna temaer som det har varit studier och sånt på i podcasten så att vi kan ja och också självklart hvis någon har lust till att vi ska checka ut något och så vidare så kan vi gå igenom det också. Mm. För det kan vara grejt att ha lite sån att inte det bara är sån bro code. Nej, nej, inte sant. Mm. Det är ju mycket av så att säga bro science som faktiskt funkar. Det är inte fel om det, men någon myter kan man faktiskt avkräfta. Ja, det är inte dumt. Så. En liten ting jag bara ska lägga till, det var att de hade ju fått uppsatt kosthåll och de skulle ha i sig minst 1,6 gram protein ja. Per kilo kroppsvikt. Mm. Så länge man håller sig till det så funkar det lika bra. Och det tror jag också kan vara sån i förhåll till en del av de eller egentligen alla dessa dieten och måten att spise på som är utanför det som är liksom opplest og vedtatt at funker. Si for eksempel veganer, vegetarianer, altså den biten der sånn. Jeg absolutt ikke imot sånne ting, og det kan absolutt funke for mange. Mm. Men hvis du skal, si du skal være en veganer, for at det er liksom litt inn og kult liksom, for noen, og så får man ikke i seg riktig type mat, da funker det ikke. Mm. Men hvis du får i deg riktig mängde proteiner och vitaminer och allt detta här sån genom vegansk mat så blir det nog helt annorlunda så jag känner ju folk som är så att säga ordentliga veganer och lager maten sin ordentligt och de får i sig det de ska och de har ingen problem med varken med muskeltillväxt och träna och energi men det är klart hvis du bara ska spise brödskivor och salat liksom så får du ett problem med tvärt så ja. Mm. Ja, det finns många måter att göra det på och det är som är så göj med forskning och för det är liksom många av de här gamla myterna blir avkräftade, ikke sant? Ja. Att nej, du tränger inte göra sånt. Nej. Utan du kan göra sånt hvis det passar dig mycket bättre. Ja, det är lite morsomt. Absolut. Så då har det gått en vecka till och med lite science och lite egen träning och ja och coronaperioden är vi ju fortsatt inne i. Ja, ens skillnad nu är väl att barnehagen har så vitt öppnat. Barnehagen har så vitt öppnat. Dottern min jobbar i barnehage. Hon studerar där men nu jobbar hon också. Och
Hun var sliten hun når hun kom inn derfra. Hun hadde først, hun hadde, tror det var 17 sider med reglementer som vi måtte lese gjennom, hvordan de skulle liksom forholde seg til dette her. Og det noen sånne regler som at det kan bare være to barn sammen om gangen, maks 5 barn samlet på ett sted. Alle lekene som de har lekt med må desinfiseres og vaskes etter hver gang de har brukt dem. Og du kan jo da tenke deg en barnehage med 1- og 2-åringer med, og noen av dem med litt ADHD-tendenser. Det sier jeg bare for moro, altså, unger er unger. Ja. Det er ikke lett å holde de i skinnet da, altså. Nei, jeg tenker bare det å holde dem fra hverandre, da, så at de ikke i små grupper. Ja, de er jo dedikert av en barnehagetante eller lærer på to barn, ikke sant, hele dagen, og så har de stengt av liksom med sånne, bare sånne sperrebånd, vet du, sånne røde og hvite. Og når kidsa har lyst til, ja, men jeg har lyst til å gå inn og leke der. Ja, selvfølgelig. Så springer de jo inn der. Men da må du springe etter dem og hente dem inn, ikke sant? Så, men likevel da, det er bra at noe starter igjen, og at vi er i hvert fall i gang med mot normalen. Mot normalen, så, ja. Når det kommer til konkurranser og den biten der sånn, samlinger av større grupper med mennesker og sånn, der har jeg vel ikke helt trua. Det som siste jeg har hørt, er vel at fram til nyttår, så kan man ikke samle mer enn 30 personer. Så det er ikke bestemt, men det er det siste som har kommet ut i den diskusjonen. Da. Seriøst? Mm. Og hvis det er det som blir greia, så er det klart da blir det jo ikke noen konkurranser i år. Ja, det blir det i hvert fall ikke. For ikke snakke om konserter, happenings, sommereventer. Tons of Rock går langt i helvete, ja, i hvert fall. Alt går ad undas da. Jeg vet det fordi jeg jobber med en del mennesker, som en del kunder av meg, som er nettopp i den bransjen. Mm. Og det er der det kom fra. Så det spørs nok. Det spørs da. Ja. Men jeg så Danmark skulle åpne opp for nå til sommeren, at det skulle være opp til kun, var det 500? Mm, nei, det var en feil TV2 Danmark gjorde. Ah, ja. Så det ble trukket tilbake rett etterpå. Så, ja, for det høres jo litt rart ut hvis Norge skal ha maks 30 frem til nyttår, liksom. Det gikk ganske bredt ut med den nyheten, og Norge har jo fulgt Danmark en del i disse bestemmelsene. Ja. Men det var da TV2 Danmark, tror jeg det var, som jumped the gun on den biten der. Så det stemmer ikke. Det kan jo hende at det blir sånn, men foreløpig så er det ikke det. Det er ingenting som er bestemt ennå. Gymma skulle vel snakke om å åpne 15. juni, var det det? Ja, det er det som er sagt nå, men så skal det da 1. mai rundt det, så skal de ha en ny presskonferens og komme med videre tiltak da, så det kan jo bli mye lengre enn det. Det kan det. Nei, vi får løpe i skogen og i trapper. Ja, for du kommer til å bli den løpegutten der da. Du blir skikkelig sånn skinny defa, ja nå. Ja, ikke sant? Ja, vi får se. Det er gøy. I dag skal vi ha litt Skype-intervju i dag også. Yes. Hvem er det som er på G nå? I dag er det med Team 24 Fitness, og da er det Roger Holsæter, og ingen mindre enn sjefen selv. Tommy Thorvildsen. Så bra, det blir moro å høre litt med hva den gjengen driver med. Så jeg tror egentlig vi bare kan prøve å ringe på nå, så ser vi om de så er... Så gjør vi det, da ringer vi dem. Yay! Så bra, Tommy med koronabart. Ja. Ja, det er bra. Hvordan står det med gutta i Oslo? Ja da, det går bra. Så bra. Ja da, det går bra. Ja, hvis Andreas blir ferdig med å chatte på telefonen da. Ja, nei, jeg bare prøver å ha litt kontroll her. Det er bra. Men Roger, vi spurte jo i sted, eller du fortalte i sted at du var fortsatt i full jobb. Ja, stemmer. Så deilig. Ja, det er veldig godt. Jeg jobber jo på en institusjon for rusmisbrukere, og rusproblematikken den stopper jo ikke opp selv om korona har angrepet verden. Så det, her har vi fulle kjøl som vanlig. Ikke sant. Det er veldig, veldig, veldig godt. Ja, det skjønner jeg. Ja. Det må jo til å passe på og hjelpe til uansett om vi har korona eller ikke. Det er klart. Men gymmet 24 er ikke akkurat åpent. Nei. Vi må bare holde stengt inntil videre, så ser vi.
Hvordan går det for dere egentlig? Altså, dere ligger jo midt I Oslo sentrum, helt sikkert høye husleier og utgifter og den biten der sånn. Det, vi har jo oppe de butikkene og, og nettbutikk og sånn, så vi får inn litt penger der, så vi skal nok holde ut litt til. Ja, det bra. Det godt å høre. Kan ikke miste 24 midt I Oslo, det går ikke. Det må jo holde trykk oppe. Ja, det bra. Det Men har dere fått noen konkret dato eller sånn cirka når kanskje det går å åpne opp igjen? Nei, vi håper jo på snart. Jeg håper det kan åpne opp I mai. Det hadde jo vært fint. Mm. Så vi tar jo en dag av gangen og ser hva som skjer videre. Mm. For du har ikke fått noe mer inside, holdt jeg på å si, på hvordan nei. Og... Nei, ingenting. Ja, det vel spørsmålet det blir I mai allerede. Det... Ja, men åpner de opp, og de slipper opp litt, da blir det sikkert litt kaos på treningssenterne, for folk jo lei. De vil jo inn og trene nå. Ikke sant. Ja, det ikke noe tvil om I det hele tatt. Enn du da? For de som friske og raske, da. Ja, ikke ja. Sant. Enn du da, trener, du der og trener noen ting, eller selv? Jeg har ikke vært så mye og trent, for jeg har hatt en periode med høy puls. Jeg sleit veldig med pulsen. Jeg hadde 100 og 115. Jeg var to ganger på sykehus og sånn. Så I den perioden så fikk jeg nesten ikke trent. Men nå tror jeg har funnet ut hva det var. Ok, det så bra. Så det ser ut som det mye bedre nå. Ja, men så bra. Da du under kontroll. Ja, vi har vært, jeg har vært nede om å fikse litt på gymmet, og vi har malt litt og gjort litt sånn småting, så forbereder det til litt til vi skal åpne igjen. Så vi klare. Ja, det bra om vi bruker tida effektivt og gjøre litt sånne ting. Greit, ja. Greit å ta sånne ting nå. Absolutt. Roger, har du trent noe ned på gymmet, eller? Ja, han får trene. Jeg har sett noen videoer. Jeg bor ikke I Oslo da, Jon. Jeg bor Nei. På Gjøvik. Nei, det stemmer det. Stemmer. Så, men jeg veldig heldig, for vi har en avlåst institusjon, hvor vi ikke har besøk utenifra og sånn inne på institusjonen, og veldig strenge smittevernregler, så... Og vi har et treningsrom, og for å unngå drop-out-farer og sånn, så har vi prøvd å ha det daglige programmet for pasientene våre så tilnærmet vanlig som mulig. Og derfor så har vi et treningsrom som I full drift, hvor jeg kan få lov til å utfolde meg, så det setter jeg stor pris på. Og så har jeg jo litt grann utstyr hjemme. Så bra. Ja, det sånt som gull verdt nå I disse tider, å ha tilgang på sånne steder der, altså. Ja, det en verdensluksus det nå har blitt. Ja. Jeg har det, og det jo nesten ikke å få kjøpt, I hvert fall ikke brukt utstyr til hjemmetrening lenger, så alt utsolgt. Det dyrt I så fall. Når til og med jeg har begynt å løpe intervaller ute, så sier jo det litt. Ja, ikke sant. Ja, det bra. Ja. Tjent litt ute, det fint nå, spesielt det har begynt å bli så varmt her I Oslo, så det jo fantastisk. Ja, dritdeilig. I går var det jo sommertemperaturer, ja. Det var nytt. Det blir det da også. Ja. Håper vi ikke bruker opp sommeren nå, da. Ja. Så nå I forhold til koronaen nå, som avlyste alle konkurranser og sånt, var det mange fra dere som hadde tenkt å stille nå, eller? Ja, vi hadde vel en 30-35 stykker som hadde lyst til å stille, og vi var jo klar til å få dem på scenen. Mm. Pluss at vi hadde andre som skulle dra til Danmark og stille, og utenlands også, som I andre forbundet. Der IFBB Pro League holder show I Danmark, der det åpent og stille for de som ønsker det, da. Mm. Så vi hadde jo folk som skulle dra dit, også. Så det var jo kjedelig, da, når vi har gått på diet så lenge og begynt å toppe formen. Ja, fy faen, jeg kan bare tenke meg. Hvordan tok folk det, generelt? Var det noen som gikk helt I kjelleren, eller tok folk det greit? Nei, vi fikk jo litt meldinger da, og det var fortsatt åpent for å stille I Sverige da, så jeg fikk melding fra noen jeg hjalp at jeg skal fortsette dieten, eller de tror ikke de skal stenge konkurransen I Sverige, men vi vet ikke liksom. Så du får se av noen dager til da, men så gikk det ut der også da, de stoppet det, så da liksom, de prøvde jo å holde ut med å trene hjemme til siste stund helt til de avlyste. Ja, ikke sant. Så den sto jo på da. Han har stammer nok. Ja, det var nok tøffest for de som ikke har gjort dette her før, som skulle stille for aller første gang. Ja. Det var de som jeg coacher da, som var helt ferske I gamet, som syntes at det var blytungt, og så det jo kjipt for alle, men de hadde jo virkelig gledet seg til å få gjort debuten sin og sånn, så da var det et par der som hadde noen dager som var helt svarte før man liksom kommer opp og
og får et nytt driv igjen til å kjøre videre. Ja, det absolutt. Det ikke noe vanskelig å forstå i det hele tatt. Men hvordan gjør, ja. Hvordan gjør folk det nå generelt? Stiller de til høsten nå i stedet for, eller å ta liksom pause i dieten noen måneder, eller hvordan? Nei, vi må jo bare se det an, og de som ønsker å stille, det en fordel at de holder en viss form, da. For hvis det blir til høsten igjen, og de må ned i konkurranseform, så krever det jo sitt, sant? La oss si en bikinijente som må ned i 8-10%, kanskje også lavere, så lønner det jo ikke være med en 15-16 i fettprosent før du starter 12 uker før, fordi går du ned en halv prosent i uka, sant? Så hvis du skal ned 6%, så gjør du det på 12 uker. Så hvis du spiser det opp for mye, så blir det tøft. Det ser vi jo gang på gang. Så jeg anbefaler jo de som skal stille til høsten å være litt på vakt med formen, så de begynner nå igjen konkurranseforberedelse der de er litt i form, så ikke det er utrolig tungt, for det ser vi jo gang på gang. Hvis du er for off-season, så sliter de med å komme i form. Så det er liksom rådet jeg vil gi, og jeg tror også Roger har samme oppfatning der. Det er klart. Men du da, Roger, skal du stille testen, eller? Jeg har sett du i rimelig bra form om dagen. Ja, nei, jeg tenker nok litt lenger frem i tiden som så. Jeg opererte jo et kne rett før jul, og så har jeg slitet med to underarmer. Jeg har fått golfalbu, begge underarmer, og når jeg var på en behandling i Oslo, så fikk jeg beskjed om at for hver tennisalbu, så hver 10 000 tennisalbu, så det en som har golfalbu som kommer til dem. Og jeg har i begge armer i tillegg, og det sitter jo i senefestet, ikke sant? Og det senene der skjer ting sakte, og så er jeg jo ikke 20 år lenger i tillegg, så... Og så klarer man ikke å avlaste 100% hele tiden, og det gjør at det er liksom, det er litt sånn rykk og napp, da. Så jeg får trent brukbart nå, men hvis jeg gir hjerne sånn som jeg pleier å gjøre, så vil jeg nok bare få tilbake smerter og sånn. Så jeg må nok prøve å bruke noen måneder til på å komme meg tilbake en 100%, og så... Får vi se hva kanskje våren neste år sier, da. Men blir det classic da igjen, eller blir det classic fysik? Nei, det classic bodybuilding jeg har absolutt lyst til å gå i. Det der jeg føler jeg hører hjemme, og jeg føler at hvis jeg skal gjøre det bra i classic fysik, så må jeg opp noen kilo, og det begynner å bli tøft å gå opp mye om gangen nå, så det går sakte. Ja. Så jeg tenker å heller jobbe med å forbedre den fysikken jeg har nå i classic bodybuilding. Det er nok bedre. Ja, jeg ser den. Ja. Jeg ser den. Så bra. Ja, det er jo mye erfaring blant gutta på 24. Det er jo ikke noe tvil om. Og det regner jeg med at atletene deres er fornøyd med. Og vi snakket jo vi snakket med Samir her for litt siden, og da snakket vi litt om Tommy og Olympia og... litt gamle der, og ja, det er mye erfaring her, så det er litt spennende da. Altså, vi er jo opptatt av å få folk i form, sant? Vi er her for å hjelpe dem å komme i sin livsform kanskje, og oppnå en drøm, sant? Og hva er det som motiverer oss, kanskje Roger og meg? Det er jo det at de må ha en mentalitet når de starter dieten, at de har lyst til å gjøre det, sant? Du sier til vedkommende som skal stille, sant? Du må ha 3000 kalorier hver dag, du må gjøre cardio før frokost, du må trene 5-6 dager i uka, du må gjøre cardio igjen, du kommer til å være sulten. Er du klar for det her? Ja, jeg er klar. Sant? Hvis de ikke er klar, hvis det er 80%, så gir du de 20 mer. Men det jeg ikke ønsker å høre, det er når jeg gir dem en diet, liksom, og sier, den bør du følge. Ja, men kan jeg spise, eller ta litt lettmelk? Ta litt knekkbrød, sant? Yoghurt. Ta med det. Ja. Det mener jeg. Jeg har 20 års erfaring og skal hjelpe deg og gi deg det beste, og så prøver du å vri og vende på deg allerede. Fuck that. Ja. Så da må de få skjønne at vi og jeg og Roger er her for å hjelpe dem på best mulig måte, så... Så vi prøver å gi deg de beste oppskriftene på å komme i form. Ja, dere har jo resultater å vise til at dere klarer dere også, så absolutt. Ja, jeg hjelper jo ikke så mange som før, men jeg liker best å hjelpe folk som er på gymmet, for da kan de komme inn på gymmet. Vi kan ta en formsjekk, fettprosentmåling, se på fysikken, vi prater sammen,
vi justerer dieten og gjerne kommer inn jevnlig på formsjekk da annenhver uke de første 6 ukene av dieten og de siste 6 ukene hver uke. Så kan vi justere dieten og finslippe det. Jeg liker best det å ha atleter jeg hjelper direkte på gymmet. Jeg liker ikke så mye online coaching. Da har jeg en del andre ting jeg opptatt med, så jeg liker at de kommer på gymmet. Det skaper et bra miljø også. Så jeg Roger på Gjøvik og tar hånd om atleter, han mer enn meg på online da. Ja, for det gjør du mer av, Roger, mer liksom den biten. Ja, jeg har jo, jeg har liksom basen av atletene mine er rundt Oslo og Gjøvik-området, men jeg har i Kristiansand, jeg har i Bergen og jeg har i Trondheim og sånn, og det har fungert veldig, veldig bra. Det er det som er viktig, er at man har en god kommunikasjon hele veien, og så at man møtes når man har mulighet da, nå også som før i sesongen, og så hadde vi jo samlinger i Oslo, hvor vi da oppfordrer de som bor lengst unna til å absolutt komme da. For det å få se folk i levende livet, det er jo, gir jo alltid et bedre inntrykk enn bilder og video. Du ser liksom ikke alt 100% der. Nei, så absolutt, og det må man vel. Men dere kjører samlinger på 24 der, eller har du noen andre steder hvor dere også er? Nei, jeg har gjort kontakt på 24, ja. Men har dere, liksom du Tommy og du Roger, har dere... Og så skal jeg si, setter dere opp konkurransediet og sånn litt på samme måte, eller har dere helt forskjellige måter å gjøre det på? Altså, vi er nok enige om en ting, at en diet bør bestå av ren mat, sant? Hva er best? Jo, sant? Hvis du er på fisketur da, og kaster ut fiskestanger, så får du ikke fiskegrateng på kroken. Du får torsk, sant? Det du skal ha på diet. At næringsstoffene inneholder en ting. Er det potet? Er det ris? Er det avokado? Eller er det fisk, kylling? Så er det en ting det inneholder. Det er det som er skapt av Gud. Det er det du også kan være bra å ha på dieten som er best. Kjøper du en kyllingpåleggpakke, så inneholder det mange forskjellige ingredienser. Da vil jeg si, og da vil også Roger si, at det er ikke det beste som kyllingbryst på diet. Skjønner. Så er det jo sånn at jeg setter jo på min måte og kommuniserer litt med atletene mine, så jeg prøver hele tiden å finne det som fungerer best for dem, da. Selv om jeg har en tankegang på hva som fungerer best, da, sånn utifra min filosofi, men jeg er veldig glad når jeg er på 24 og møter Tommy og sånt, og plukker litt råd og sånt, for det er ikke mange i Norge som har erfaringer som Tommy har, så det er alltid gøy å snakke med han om hvordan man kan løse ting, og historien han har som kroppsbygger, den er jo enorm. Ja, helt klart. Jeg tenker sånn at de samlingene vi har er litt viktige, og da kan våre coacher, noen kanskje, vi har Ellen som hjelper litt flere i bikini, kanskje, og Roger har en del i mensfysikk. Jeg liker jo kanskje først og fremst hjelpe kroppsbygging, men det hjelper jo om det er bikini, fitness, body fitness eller mensfysikk, kan hjelpe alle kategorier. Men da kan vi stå og se litt sammen og lære av hverandre og prate med hverandre, så det hjelper teamet å ha disse teamsamlingene, ikke bare atletene, men også coachene også. Forstår jeg og Roger og Amir og de andre å se på, mens Ellen hjelper noen i bikini fitness, så lærer vi litt av Ellen, og så lærer vi litt til henne, og så blir vi bedre som et team. Ja, for det er dere tre som er liksom hovedcoacher i 24 fitness. Ja, men de har jo fire, Roger, unnskyld. Ja, Roger, også Ellen har en del, noen som hun hjelper, og jeg har en del som er på gymmet. Og Amir også, som er internasjonal coach for ProLig, da, og hjelper til i de amatørshowa, som også er tilgjengelig. Det er et bra team, det er ikke noe tvil om. Ja. Mye erfaring. Mye erfaring. Så det er klart, det er som du sier, Tobi, du liker jo best å trene byggere. Det er jo ikke så jævlig mange byggere igjen. Det som er da, her er poenget, sant? Bygging, kroppsbygging er det tøffeste. Det er det hardeste, du må være størst, du må være mest effa, du må posere mer. Du har 8 poseringer, 7 obligatorisk pluss maskmuskler, det er 8. Mens i bikini har du 4 kvartvendinger, sant? I bikini fitness trenger du ikke være så deffa, sant? Og du ikke skal være så stor.
Når det sagt, så all kredit til bikinijentene, de står på, de veldig flinke, men kroppsbygging, det Formel 1-bilen som kjører, og så har du en annen som ikke like sprek ved siden av. Ja, det sant. Det jo det. Det fakta på ja, jeg elsker disse... Veldig bra analoger. Tommy-distriksjon, ja, bra. Herlig. Men det jo veldig sant, men det klart, vi jo også inne i en periode hvor bygging ikke så populært, og det på en måte blitt litt ut. Vi ser jo en rekke med atleter som absolutt kunne ha stilt i bygging, som stiller i disse andre klassene, og det forteller jo egentlig bare meg at det ikke så jævla poppis å inn og kalle seg for kroppsbygger lenger. Du skal være classic fysik eller mens fysik, ikke sant? Ja, jeg enig jo ikke. Jeg enig i Norge så det kanskje blitt litt sånn, men i USA der det fortsatt veldig populært, og i alle andre land så det ikke veldig populært. Og jeg enig med deg at det blitt populært også i Norge med de andre kategoriene, og det klart når sosiale medier og atleter står frem i de forskjellige andre kategoriene, så appellerer det kanskje mer til vanlige folk, for det ikke så mange som har lyst til å bli så store. Så de blir veldig inspirert av de som mindre, men fortsatt i fantastisk form og står på. Da. Ja, det mer en mainstream drømmeluk og beachboy-looken, holdt jeg på å si. Plus, det jo det som de store massene ønsker å se ut som. Men som dere, vi håper jo jeg og vi selvfølgelig at vi kan få tilbake litt mer av det beast-mode-greiene, for det jo det som virkelig gøy å følge med på og se på. Det jeg som fotograferer må jo bare ærlig innrømme og si at det noe helt annet å skyte en rippa bygger som river ned scenen enn er det noen som står og vender rundt fire ganger, og så er den borte, liksom. Uten tvil. Men så er jo klart at de som driver forbund ønsker jo å tjene penger også, sant? Nettopp. Så hvis de kan få med flere som stiller, så tjener de mer penger. Men det jeg litt imot da, er at de må betale så fryktelig mye penger, de atletene som stiller. La oss heller hjelpe atletene. Når du på en diet, så koster det. Og med bikini, sant? Det koster med tern, du skal reise til der du skal stille, det koster dieten, og så skal du betale faen meg opp til 200 euro for å stille i tillegg. Hvem det som gjør showet? Jo, det de som står på scenen. Hadde det ikke vært for det, så hadde de ikke fått inn noen penger. Så ta noe litt mindre i den kontingenten for å stille, og hjelp atletene litt mer, i stedet for bare å skru opp den. Det virker som de skru opp den hele tiden, for min del, altså. Så det hjelper atletene litt mer. Og jeg tenker sånn, en smart idé vil jo være når de kjører showene. Kjør en livestreaming på nettet der du betaler 100 kroner, sant? Har du 1000 som med, så har du 100 000. Da får de inn masse penger, sant? Det så jo det når vi stilte i Sandefjord nå, så var det jo nesten ikke folk i publikum. Kjør livestreaming, ta betalt. Folk sitter hjemme, de har kanskje lyst til å betale 100 kroner for å se. Spesielt hvis de slenger en kul atlet som kan holde et seminar gratis på nettet. Så de må bare følge utviklingen og hjelpe atletene og bruke sosiale medier for det det verdt. Ja, det tror du ikke helt klart at det forbedringspotensial og sånn der, men igjen da, det er et utrolig lite forbund med folk som stiller opp free liksom, og får ikke betalt for det, og det er store dyre arenaer og den biten der, så det nok ikke bare. Nei, så jeg tenkte jo ikke generelt på Norge, jeg tenkte generelt ut. Og de andre kategoriene, for Elise som styrer som president her har gjort en kjempejobb, så hun kjempeflink. Men det skal jeg si, men det en ting som i proffbyggingen og på en måte, og som du sikkert opplevde på den tiden når du var med der, at det generelt veldig lite med premiepenger til de som utenfor topp tre, liksom. Ja, det en lite du får igjen, vet du gir så mye av deg selv. Nettopp. Når jeg var på stilte, så hadde jeg kontrakt med Veider, så jeg hadde jo en månedslønn jeg fikk av dem, og jeg hadde sponsorer rundt meg som hjalp meg og sånne ting. Så det bør være prøve å jobbe med å gi atletene mer, da, for de satser så mye. Nå har det blitt litt opp til hver enkelt med sosiale medier, sant? Før så hadde du... I magasinene, fitnessmagasinene og sånn, så som du sa, de sponset jo og hadde atleter og ga dem månedslønn, sant? Og så blir jo ikke det noe mer, for det går over til digitalt, og så må hver atlet klare seg litt mer.
selv. Ja, det ikke noe tvil om det. De beste har jo noen lukrative kanskje sponsorer, men det ikke som før. Nei, nei. Nei, det går mest på interesse og egeninnsats og dedikasjon på den biten. Det du blir ikke rik av dette her. Du må best gjøre noe ved siden av, hvis ikke du veldig god atlet da, som flink til å markedsføre det. Det dreier seg om salg og markedsføring, og du også en salgsvare på en måte når du en høyt profilert atlet. Ja, uten tvil. Så hvis du flink til å gjøre det selv, så klart da kan pengene komme lettere. Ja, da, man ser jo på de, vi har jo flere også her, norske atleter som også holder til i utlandet, som har typ 200 000 følgere på Insta og så videre. Og det klart, det jo måten å gjøre det på i dag, å markedsføre seg selv på en god måte på sosiale medier som Insta, Snap og Facebook og alt dette her sånn. Og det måten å gjøre det på, men det jo ikke for alle å klare å hukke opp med 100 000 følgere liksom. Så det en jobb å gjøre. Ja, det betyr jo ikke at for det om du har 30 000 følgere eller 50 000 følgere at du tjener så mye mer enn en som har 20 000 følgere. Nei da. Det kommer jo an på hvordan du markedsfører deg, hvordan du klarer å få til spons og salg og den biten der. Sånn. Du blir en sånn maskin selv for å tjene penger og markedsføre deg selv som en atlet. Og, ja. Men det jo det som jeg tenker også med meg gjør. Vår prestasjon som amatører, og mange proffer også for den saks skyld, ekstra stor er jo det at vi jobber jo 100% ved siden av å presse kroppen til det ekstreme. En topprettsutøver, han har jo ofte tilrettelagt, og jobben hans er å trene og hvile og spise. Mens vi skal prestere på jobb 8-10 timer om dagen, 5 dager i uka i tillegg, og det er jo det som gjør at prestasjonen her er jo ganske stor, og de som utenforstående og ser det utenifra, de ser jo bare bildene på Instagram hvor vi står og smiler og flekser og tror at det her en lek, ikke sant? Så det er jo noen som kommer til oss og skal prøve, og så får de virkelig en reality check, for det koster jo veldig mye mer enn det mange tror, da. Ja. Det er ikke bare penger, men det er jo også det fysiske, det er krevende. Ja, jeg har påstått og uttalt flere ganger at jeg tror liksom den oppkjøringen til konkurranse og så videre for fitnessbygging eller den sporten vår, det er det hardeste som er, fordi at altså, du kan ikke avvike fra diett og program, for da når du faktisk ikke det mål du har satt deg på en viss dato på et visst sted. Skal du sykle Oslo og Trondheim, så kan du gå på skjell og ta deg en pølse liksom, hvis du absolutt vil det, og du klarer å sykle til det Trondheim likevel. Men det gjør du ikke i fitness, altså. Og det gjør, og som Roger sier, i tillegg så har du et vanlig liv, med du må tjene penger til livets opphold og familier og hele pakka liksom, så det er hardcore shit, det ikke noe tvil om. Du må ha en dedikasjon og en lyst, som Tommy nevnte også. Har du ikke den virkelige dedikasjonen, så klarer du faen ikke å stå på den scenen, altså. Nei. Tommy, så den perioden da, når du bodde i statene, og da var sponset og videre, og det, da, eller var det enklere da, på en måte, å få trent då när du kunde liksom bruka tiden kun på att träna och såna ting, var det, gjorde det mycket i framgången din? Ja, du hade ju mindre stressmoment då att tänka på när du hade en avtal med den. Men en ting du ska det tänka på att i min kontrakt så stod det att hvis ikke du är i form och du så och du kommer på en fotoshoot och du inte är i form, så kan du bli trekt i lön. Okej. Så du har press på deg hele tiden når du har sånn kontrakt, da. Ja. Men hvis det dro på en gjestopptreden eller noe sånt, en annen vei i San Francisco eller New York eller noe sånt, så boket de billetten, så bare det bare fly ut, så fikk du dagpenger, og så du fikk jo dekt tillegg reisepenger og sånt, så det var jo lukrativt, det var veldig bra den perioden. Jeg var min drøm, så jeg var veldig fornøyd. Ja. Ja, for det er jo en ting som vi, når vi hadde Samir på Skype her, så var jo, altså spørsmålet til han ble sånn, hvorfor og hvordan har du utviklet deg så enormt mye bedre ved å flytte til Dubai enn å bo i Oslo eller i Stockholm liksom? Og det han sier da var jo, det er en og alene tid, ro og tid til å kunne drive med det han driver med, som da jobber som PT og trener fulltime liksom, og det kan han gjøre der nede, det kunne ikke gjøre. Just det, at han slipper den daglige stressen som med da 8-4 jobb, ikke sant? Ja, jeg, ja, ja.
Er du, Roger, du har aldri hatt noen proff-aspirasjoner, du? Nei, jeg har ikke det. Jeg kom jo inn i, altså jeg har alltid hatt en forkjærlighet for styrketrening, og det har kommet til meg, i ganske ung alder, og jeg har alltid drevet med idrett. Så da jeg dro på meg prolaps nummer to i slutten av 20-årene, og fant ut at idrett var kanskje greit å legge litt bort, så måtte jeg ha noe nytt å jobbe for da. Og da med en lidenskap for styrketrening og kropp og muskler, så ble det automatisk at jeg tenkte at da kjører vi mot å stille. Og så ble det, hadde jeg egentlig tanker om athletic fitness først, men etter hvert som tiden gikk så slo jeg det fra meg, og så ble det classic bodybuilding da. Igjen da, så er det litt det der med, jeg også synes jo personlig, når jeg først skal gjøre det her, så synes jeg det er gøy å kunne stå i flere poseringer, ha litt mer scenetid. Man får vise kroppen sin annerledes da, når så fort man kommer i en klasse som tilhører en byggerkategori da. Ja. Så det, men proff, det har jeg ikke tenkt. Jeg begynner å bli såpass voksen nå at det er bare tull at jeg skal prøve å nå et proffkort. Ja. Kan du nevne at, for du spiller vel hockey også i tillegg til styrketreningen, gjør du ikke det? Ja, nå er det bare all boys hockey da. Ja, ok, det, ok. Ja. Det har ikke investert i en ordentlig klapper altså. Nei. Det Jon. Det Jons oppgave. I'm the clapper, yay! Nei, det er ikke bare med den teknikken. Disse kameraene går kun en halvtime, så hvis vi glemmer å resette dem, så sitter vi der plutselig en halvtime uten bilde. Så. Men nå går det fint. Men da, i forhold til ishockeyen, hvor ofte trener du og spiller camper og sånn da, når det er sesong liksom? Nei, det varierer litt. På Old Boys så er det jo sånn at vi kan være med i en liga, men vi har, det er veldig mange da, som har full jobb med unger og barn og alt sånt, og så har de da litt sånn forpliktelser hjemme som gjør at de kan ikke være ute på farten hele tiden da. Så det som har blitt med laget jeg er med, er at vi har blitt et turneringslag. Så vi prøver å være med på noen turneringer hvert år, og så får vi til noen treningskamper her og der da. Og så er det, har vi en fast felles trening i uka, pluss at vi prøver å få til litt utenom det da. Så det er ikke mengder, så det tærer ikke vanvittig på kroppen, men samtidig så får jeg fortsatt lekt meg litt, da, for jeg synes ishockey er den beste lagidretten som finnes. Ja, ikke sant. Så bra. Du og Tommy, du er bare gymråte, sant? Ja, det er jo det, og så har jeg jo litt mer kosttilskudd og annet firma til å ha noen. Ja, ja, det har du, absolutt. Du har med det. Jeg har vært fan av å drive kardiotrening og gå tur, og drive med kardiotrening er bra, så jeg gjør en del av det. Mm. Ja, det er absolutt ikke dumt. Jeg må spørre deg, Tommy, spiser du fortsatt et periodisk faste som du gjorde en periode? Jeg varierer litt, men akkurat nå gjør jeg det, ja. Ok, så gøy. Du har gjort det et par år nå, et par tre år eller noe? Jeg varierer litt da, men, så jeg kan spise litt vanlig da, men det fungerer ganske bra, så jeg gjør det innimellom, ja, på grunn av når man hadde holdt på i 25 år liksom, og spist 6 måltid om dagen og litt lei av den matboksen. Skjønner jeg ikke kunne fungere og gjøre det på den måten nå. Ja. Nå klart ikke målet er som nå å bygge maksimal muskler på kortest mulig tid. Hadde det vært det, så ville jeg jo kanskje anbefalt at du kjører 6 måltid om dagen og får i deg mye protein og mye carb, maksimalt av det du kan ha uten å bli feit da. Ja, for det kan jo bli litt med problemer med periodisk faste da, hvis man ikke har så langt spisevindu, at det å få i seg nok. Og da, jeg tenker, når du veide opp mot 140 kilo, du spiste vel noen kalorier om dagen da, tenker jeg? Nei, jeg veide 140, eller 141. Jeg lå på 136 kilo, og så tenkte jeg må prøve å komme opp til 140, eller det var målet da. Og hva gjør jeg, sa han? Jo, jeg kokte opp en kilo ris, jeg målte opp en kilo tørr vekt, kokte opp det, delte det på 4, 250 gram ris per måltid, grønnsaker og 300 gram kjøtt, kylling, fisk eller biff da, 200 gram havregryn til frokost, 12 eggevite eller 100 gram proteinshake, etter trening 2 pakker riskaker, par bananer, 100 gram proteinshake. Siste måltid på kvelden i 6 uker var et fritt måltid. Det var enten 2 liter is, en pizza eller et pizza. Da jeg hadde et cheat måltid på kvelden, da fikk jeg inn 1000 kalorier ekstra, så da klarte jeg å gå fra 136 til 141. Men
Det kostet. Å, fy faen. Dæven. Fy faen, det rullet. Det var så sterkt. Altså, alt bare gikk når det var på filmet. Hvor mange kaller lå du på da, Tommy? Det er sikkert 8-10 tusen. Fy faen. Det jeg synes det begynner å bli slitsomt når jeg spiser 4-4,5 tusen i ren mat, da synes jeg det begynner å bli slitsomt. Nettopp, nettopp. Ja, det er altså 4-4,5 tusen i ren mat. Ja, det er grisebra, da skal du hoppe i 8-10 tusen. Ja, det er galt. Det er jo insane det. Hva veide du som maks i konkurranseform, Tommy? Hva var det tyngste du var? Jeg stilte i et annet formen en gang. Men jeg var kanskje best litt før det da. Jeg veide 126 på morgenen. Konkurransevekt. Å fy fader. Det er sykt. Jeg stilte i Sapri i Italia og fikk andre plass. Det er William Bonac som vant Arnold Classic når han fikk fjerde. Å, ja. Såpass, ja. Da var han mye mindre, men... det var ikke min beste form, men jeg var kanskje veldig sized da og sånn, men... best form så var jeg kanskje rundt 117-18 opp til 20 kilo på scenen. Mm. Ja, det er rått. Hvor finner jeg litt videosnutter eller bilder fra den tiden her, Tommy? Bare Google, eller? Jeg vil ha litt å vise, liksom. Ute. Kanskje noe på YouTube, da, men... så du finner sikkert noe der. Ja. Jeg må prøve å finne noe for å vise den formen litt visuelt her også. Ja, det er så lenge siden, vet du, men ikke sant, da var det jo ikke så mye ute i sosiale medier og fotografer og bilder og sånt. Det var liksom ikke det trøkket som det er på det nå, så det er ikke så lett å finne. Nei, det var bare magasinet stort sett, vet du. Ja. Så det var ikke det samme, og så kom nettet etter hvert. Ja. Hvem var det som ga deg navnet Glutzilla forresten? Jeg stilte i Toronto i 2001. Jeg hadde stilt året før, og da fikk jeg ikke topp 15, og så kom jeg tilbake året etter og preppet skikkelig, og alt gikk veldig bra. Og da kom jeg i finalen av over 30 som var med deg, og da sa han, speakeren som heter Lonnie Tepper, han sa før jeg kom ut og skulle gjøre friprogrammet, han sa noe om at this guy so ripped and bla bla bla, I will call him Glutzilla. Så han sa Glutzilla, og etter det så ble det det da. Kult. Han sa det, han Lonnie Tepper. Ja, han er jo kjent, han. Ja, ja, ja. Sånt, jeg vet godt hvem det er. Artig. Herlig. Ja, det er veldig gøy å sitte og prate med Tommy om tidligere liv, holdt det på sin, når han... sier at ja, vi var der og konkurrert og satt og snakket med Ronnie Coleman. Og, så han har liksom stilt mot alle de store navnene som vi som har vært med en stund kjenner godt. Da. Og det er liksom, det er litt spesielt å høre på, for det er jo en helt annen verden. Ja, det er en helt annen verden. Så den beste plassen var andreplass som proff, men det var et annet forbund. Men i det IFBB Pro League da, så fikk jeg tredjeplass. Og da hadde jeg konkurrert i 4 show på 4 uker. Og siste showet var i Østerrike, og jeg hadde jo holdt dieten hele tiden, så hver gang vi reiste til et nytt hotell, ny by, så var det ut med alt i minibarn, inn med kylling, og hadde en egen kokeplate med meg, så jeg fikk lagd ris og preppet ordentlig. Du vet jo hvordan det er, Andreas, du var jo i superform nå, så da kom jeg inn til Østerrike, og stilte der og fikk tredjeplass, og Dexter Jackson fikk andre, og Chris Gourmet fikk første. Så det var jo noe av det råeste konkurransen, tror jeg, har vært med. Ja, det er mye kjente navn for oss som har følt med, ja. Det var artig. Jeg husker en video jeg har sett med deg, Tommy. Jeg tror du er gjesteposør i England på et eller annet show, og du er i en helt sinnssyk form. Om det kan ha vært i 2000 eller noe sånt. Ja, det var når jeg fortsatt var amatør, så hadde jeg konkurrert 6 uker før nede i Belgia, i sånn invitasjonsstevne, europeisk stevne, invitasjonsstevne der. Så jeg klarte å vinne det showet da, og så hadde jeg lyst til å bli proff. Så vi hadde en sponsor i England med Chemical Nutrition Products, som den gangen Dorian Yates promoterte også. Og da fikk jeg gjesteposere på et show som var i England, på det showet. Og jeg visste at promotoren for Pro League, da, han som var president, han, Wayne DeMilla, skulle være hoveddommer.
Og da tenkte jeg, jeg nødt til å komme inn i det showet i bra form, sånn at jeg eventuelt kan snakke med han etterpå og si hva jeg skal gjøre da, for å bli proff. Så jeg gjorde det, jeg gikk hardt på dieten og spiste mye mat, mye reinmat. Jeg lå sikkert på 450-500 gram protein og 400-500 gram carb og litt sunt fett om dagen. Men så kom jeg inn der i grei form, og så snakket jeg med Wayne DeMille etterpå på den banketten vi var. Der var jo Flex Wheeler, Nassar og en del andre som hadde vært med, Ronnie Coleman. Så spurte han hva med til for at det blir proff. Så sa jeg hva jeg hadde vært med, så sa han, nei, du er kvalifisert, du må bare få forbundet i Norge til å sende brev til meg, så skal vi se. Så gjorde jeg det da, så gikk det 2 uker, så fikk jeg det proffkortet. Ja, da var den formen, som du sier. Se om du finner den videoen, ja, den ligger på, for han er helt sinnssyk. Du er ikke bare i grei form der, du er i helt vild form. Det, liksom, det kan du snakke om glutsilla, altså. Fy fader. Ja, det må jeg finne for å legge ut som en sånn. Ja. Altså, min motivasjon var jo at, ok, man hadde grei genetikk, men det var kroppsbyggeri på proffnivå som hadde helt supergenetikk, så jeg tenkte, ok, hvis jeg skal ha noen sjans til å slå disse gutta her, eller komme opp på det nivå, så må jeg trene hardere enn dem. Jeg må være supernøy på dieten, jeg må ta det på alle punkter som er mulig, hvis de ikke kan ta det på den supertynne midja, den genetikken med tynne håndledd og ledd som mange av de andre hadde. Da. Så min motivasjon var, det var å gjøre det, trene hardcore og spise hardcore. Ja, det er... Men du trener vel litt det samme fortsatt, hardcore og tungt og... Jo, jeg trener litt, men ikke så tungt som jeg gjorde før da. Men jeg liker jo trening, så jeg synes jo det er gøy. Ja, det er jo litt derfor vi holder på med dette i alle disse årene, at du synes det er gøy. Ikke sant? Ja, å trene litt tungt da, og presse meg litt, det har alltid vært motivasjon. Er du, Roger, har du forandret treningen mye over årene? Sånn, nå du går sakte men sikkert opp i alder, ikke sant? Merker du at du må kutte ut noen øvelser eller noen sånne ting? Ja, det, altså på grunn av kneet mitt, altså må jeg jo ta noen hensyn som jeg ikke liker, men jeg må jo innse at slitasjer og alder begynner å spille inn, men det er en rød tråd, det er mye av det samme som går igjen, men det jeg fortsatt jobber med å lære meg er å restituere nok, og ta nok fri. Det er det som er vanskelig når du er vant til å gi 120% hele tiden og drive med flere aktiviteter samtidig, sånn, så skal du plutselig begynne å kjenne at nå må jeg ta noen ekstra dager fri her og der, for at kroppen sier at den er sliten. Det er det som er vanskelig, og det er fort gjort å få en skade fordi du presser deg på hardt. Da. Det er mye lettere det enn å restituere nok. Da. Ja. Så, men utover det så er prinsippet mye av det samme, men mer hvile er det jeg prøver å få til. Mm. Jeg kjenner veldig igjen meg i det selv. Det trenger mer hvile som du blir eldre. Altså. Det er, ja, man gjør det. Ja. Man kjenner seg sliten oftere kanskje, og litt sånn, og det har jo også selvfølgelig en sammenheng med full jobb og noen netter man sover litt dårligere og alt sånt i tillegg. Så, men alderen jobber jo dessverre imot oss, selv om vi føler oss som 22 i huet, så er ikke kroppen det samme. Enn du, Tommy, har du noen sånn slitasjeskade? For du har jo trent jævlig tungt gjennom årene med liksom 300 i bøy, og jeg har sett noen helt syke videoer der du kjører. Ja, nå er kroppen ganske fin, men jeg har hatt innimellom litt i ryggen og kom ikke ut av senga sikkert på og skulderen i fattelig noen uker. Jeg var i USA og skulle hjelpe han Mikke som fikk femteplass i Arnold Classic en gang, og da var jeg trent i Dallas på et gym der, og da fikk jeg en skade i skulderen, så jeg måtte ned på legevakta i Ohio, i Columbus, og de måtte sette inn kortisol. Så det har vært noen skade innimellom, men nå er det ganske bra. Men grunnen til at jeg trente så tungt, det var jo at sant, skal du bli større? Hvordan kan du bli større? Jo, det er hvis du kjører 8 repetisjoner på 50 kilo curl, da må du kjøre 8 repetisjoner på 60 kilo i curl. Det er ganske enkelt, da blir du større, sant? Så min oppfatning var ikke at det beste scenariet er kanskje å bytte øvelser hele tiden. Det er bra å bytte øvelser, men hvis du bytter øvelser og ikke blir sterkere, blir du da større? Nei, ikke sant.
Det er sant det. Så det var liksom bakgrunnen for at jeg kjørte veldig tungt da. Og jeg visste at det var optimalt for å bli stor raskest mulig. Og det er litt artig å høre på altså folk som Tommy og altså den, hva skal jeg si, den generasjonen som har holdt på så lenge i forhold til dette med trening. Og jeg tror nok oppfattelsen er at folk i dag er kanskje litt redde for å trene hardt nok. Det skal liksom ha den der genvegen bestandig, og det skal gå fort og det skal være lett liksom. Det å presse seg på det ekstremnivå som du sier, at det, han Tor Martinsen har jo ofte sagt også når jeg har vært på gym sammen med han, så er det sånn, ja men altså hvis du har løftet 15 kilo i flies nå, så da skal du ikke gjøre det igjen, da skal du ha 15,5 neste gang, du skal ikke røre 15 igjen da, hvis du skal vokse. Ikke sant? Den filosofien der, den tror jeg vi må prøve å pushe litt på de unge igjen og lære dem at det er faktisk det som gjør at du har utvikling da. Ikke gå surre rundt innenfor komfortzonen av det og synes det er liksom deilig bare. Jeg er helt enig. Hvis det er målet å bygge maksmuskler på kortest mulig tid, så er det riktig at du må gjøre det på en sånn måte. Det er helt enig. Ja. Jeg ser jo det, når jeg har hatt atleter som jeg har coachet, så har jeg vært med dem på trening. Og det er jo de som trener helt sikkert mye hardere enn meg også, men da er det mange av de atletene jeg har vært med på trening som har mye å gå på, så det skal helst være enklest mulig. Du skal få pump, og du skal ha blod i muskulaturen og se kul ut i speilet, men skal du bygge muskler, så må du må sjokkere kroppen, og det gjør du ikke med å ligge i komfortzonen, dessverre. Dessverre. Sant det. Men setter dere opp trening til atleterna i teamet også? Eller er det bare kost? Ja, vi setter opp trening, treningsprogram. Og for en som ønsker å bygge muskler da, på kortest mulig tid, så er jeg veldig fan av å ligge helt ned i kanskje 6-8 opp til 12 repetisjoner. Nettopp på grunn av det stimulerer type 2B, type 2X muskulatur som øker mest i volym. Og jeg har jo studert mange kroppsbyggere som har vært med og sett hvordan de trener. Så i utgangspunktet så setter jeg opp repetisjoner da, innen den kategorien er 8-12, ned i 6. Og så er det spørsmål hvor mange sett skal man ha? Hva er bra? Sant? Er det 1, 2, 3, 5 sett? Hva er bra? Jeg foreslår ofte en kombinasjon der du kjører high intensity training, hvor du kjører kanskje 3 sett da, 2-3 sett. 3 sett bør du kanskje ha. Første er medium, og så de siste all out. Det er litt som å slå ned en spiker, sant? Slår du ned på 3 slag, hvorfor skal du slå 5 ganger? Da er spikeren allerede nede, du har sendt signal til hjernen om at du skal vokse. Når det er sagt, så er jeg også fan av FST7, der du har 7 sett. Der du har 8-12 repetisjoner, 7 sett, korte pause med intenst, som kan være med på å stimulere til muskeltilvekst. Det også, en kombinasjon kan være bra. Men ja, vi setter opp treningsprogrammer også, og da er det jo viktig å kanskje, som jeg og Roger gjør da, å se på fysikken. Vi gjør en posering, og så ser vi, aha, du trenger mer på utsida midtre skuldre for eksempel for å bli bredere, da legger vi inn flere øvelser på skuldre eller midtre del av ryggen, utsida lår, spesielle øvelser, sånn. Og så får de et tilrettelagt program. Ja. Den perioden som du bodde i London, var det vel, og trente på Temple Gym hos Dorian? Birmingham. Ja, Birmingham var det. Förändrar du träningen något där och började att träna mer så som Dorian, eller hade du allerede ditt upplägg på något sätt? Alltså helt ärligt, jag tränade kanske lite för tungt på någon övelse där det gick ut över formen någon gånger, sant? För att köra riktigt utfört övelse är ju väldigt viktigt. Så Dorian så på över träningen och tränade lite så kjørte stående roing da, med 250 kilo i stangroing, så sa han, du bør kanskje ta en plat på hver side. Det gikk ned til 200-210, og ok, ryggen min begynte å vokse bedre. Hva skal du si? Du kan ikke begynne å argumentere Mr. Olympia som under 6 ganger. Nei, fy faen. Det er noe med det. Så jeg tok rådet hans, han var vel Mr. Olympia på den tiden, når du var der også?
han hade ja, han var olympier, han har akkurat begynt retired da, eller gått av. Okej, okej. Gitse. Jeg tror disse gamle historiene og sånn, og den erfaringen til Tommy, den tror jeg... Jeg tror ikke det så mange av de nye som kjenner til og sånn. Det blir litt morsomt å få ut det, altså. Mm. Ja, det tror jeg, det synes jeg gøy. Det Nei, sånn som fitnessindustrien i Norge nå, så det jo veldig mange, i hvert fall under 30 år da, som aktive, og de færreste av de vet dessverre om Tommy og hans bakgrunn, så det, de trenger å høre hvem som har bygd bransjen i Norge også. Ja, jeg synes det. Nettopp. Og så jo ikke Tommy den som står fremst i sosiale medier og hyler og skriker. Det gjør den ikke. Det så vidt du får tak inn på Facebook hvis du trenger det, liksom. Bare det, ja, det har vært mye gøy da, så å stille i et show er jo en ting, men en gang så hadde jeg tre show på tre dager i tre forskjellige land. Som proff? Ja, vi dro til Russland og stilte en fredag. Da var Coleman med også. Jeg tror jeg fikk rett rundt topp 6 da. Coleman vant i hvert fall. Men så dro vi natta dagen etterpå og stilte i Holland. Og så etter Holland så dro vi og stilte dagen etterpå på søndagen i England. Så tre show på tre dager, det tror jeg det hardeste jeg har vært med på. Herre. Det var rett etter Olympian, eller? Stemmer det. Hvordan sånn backstage då sammen med de andre proffene, hvordan stemningen? Liksom, folk hyggelige med hverandre? Snakker man sammen, eller det sånn fientlig på en måte? Det som er at når du kommer backstage på, det ofte forberedning og finalen, når du kommer backstage på forberedningen, så ser du ofte hver atlet er mest opptatt av seg selv, sant? De styrer litt med mat, eller gjør seg klar, fikser litt på tern, de er opptatt, de prater ikke så mye, sant? Og så for dem er gira, det her er krig altså for dem, de beste atletene, de skal vinne, sant? Mm. Så det ikke så mye løse samtaler sånn ofte på pre-judging, men når pre-judging ferdig, og du kommer til finalen, da ofte de fleste løst opp, og vi prater litt, og altså vi prater på forbedømmingen også, og gjorde det, men det stemningen mye løse før finalen. Det merket jeg hver gang jeg stilte på disse, sånn som Arno Classic, og ja, de andre Grand Prix-showa og sånn. Men det vanvittig gøy å være bak. Jeg husker et stevne i, tror det var San Francisco når Flex Wheeler var med. Jeg kjente jo han litt igjen. Så han lå rett ved siden av meg og spiste pianosmø med jelly like før han skulle på scenen. Hmm. Ja, jeg havna jo faktisk på frokostbordet med den gjengen der i Arnold Classic i Spania. Og for meg var det liksom i utgangspunktet, jeg blir veldig, veldig sjelden starstruck liksom, men altså å havne da på samme bord med Flex Wheeler og den gjengen der sånn under frokosten i Spania var sånn, og de satt jo bare og skravla og pratet, hey, where are you from, what are you doing, og så sitte og prate litt sånn drit om andre liksom gamle ting, og så det var som å prate med hvem som helst liksom, og det var skikkelig artig opplevelse. Så, og det har selvfølgelig Tommy gjort 100 ganger. Ja, ikke sant? Men det det som så kult å høre, du har liksom alle disse som vi har sett opp til i mange år, ikke sant? Mm. Ja. Jeg hadde jo litt flaks i starten av karrieren, for det at Ed Conner som drev Goldstream-kjeden i Venice Beach, hadde jo Goldstream, og de hadde over nesten 600 gym i verdensbasis. Han inviterte meg til Venice Beach og være i beachhuset hans, og han hadde over 600 husgjester som har vært hos han, blant annet Sven Carlsen og en del andre norske som har vært innom deg. Ja, Gunnar Rosbø, blant annet, var han ville frem til. Ja, så at, han sa jo at Gunnar Rosbø hadde vært hos han. Han skjønte ikke hva han spiste. Det var at dette var det han sa. Han sa han hadde spist, han skjønte ikke hva han spiste. Han spiste jo nesten ingenting. Han spiste og sånn, og så til slutt når han hadde dratt, så han hadde gått ned i kjelleren i barskapet, og da var alle likørene tatt anparten der. Han spiste vel pølser og likør. Ja, det helt sjukt. Jeg begynte å le tidligere, for jeg kjenner historien Gunnar Rosbø hadde. Hadde pølser og chips og alkohol, det var det, og sånn som han så ut. Genetikken til han har vært noe av det sykeste som finnes. De som ikke vet hvem Gunnar Rosbø var. Jeg skal finne bilder og legge på denne bloggen også. Ja, fy faen.
Helt sjukt. Ja, da. Jeg fikk en god start da jeg kom til Goldstrøm, og han inviterte meg der. Han ordnet også en shoot for Weider og litt sånne ting når jeg var der første gang i Venice Beach. Så jeg var jo i skyene, jeg da. Kunne trene på Goldstrøm. Ja, det er forståelig. Det er en, selv om det kan jo overhodet ikke sammenlignes med der, opplevelsen og livet til Tommy, men altså det bare det har vært og trent på Goals, på Venice Beach Gym, opplev den biten der sånn, det er om. Det er noe alle som trener burde gjøre. Ja, altså, det har, i hvert fall som har den interessen og den passion for den sporten her. Ja. Det er, jeg har holdt på nøye der i 92 år vel, og det lever på den dag i dag. Det som er så gøy med det gymmet er at du kommer inn der, så har du et par høye basketballspillere som går der, du har noen kjente skuespillere, og du har noen kroppsbyggere der, sånn at du har alle som trener sammen i forskjellige business-kategorier og forskjellige sporter og sånn, og det går helt fint. Det er veldig gøy. Ja, og hvis du trener klokka 4 om morgenen, så trener du sammen med Arnold. Ja. Ja, ikke sant. Gjør det. Det er rått. Ja. Ditt beste konkurranseminne, Tommy, hva er det? Beste konkurranseminne. Jeg har forskjellige da, men noe det jeg husker veldig godt, det er når jeg hadde konkurrert 4 show på 4 uker. Jeg hadde vel vært i San Francisco, jeg hadde vært og stilt der, jeg hadde vært i Ironman i California, jeg hadde vært i Ohio, Columbus, og fjerde showet var i Østerrike. Jeg prøvde å kvalifisere meg til Mr. Olympia. Og så når vi sto på scenen, så visste jeg at Chris Gomez og Dexter Jackson hadde første og andre, men hvem har tredjeplassen? Og jeg bedratt ut i en egen sammenligning med Joris Lahorvat og jeg på en egen sammenligning, og da visste jeg at dette her er Olympia-billetten. Mm. Det du gjør nå er med på å avgjøre hvor du kommer, hvilken plass. Så når de begynte å gå gjennom double biceps lat spread, og så snudde jeg meg rundt og skulle ta dobbelt biceps bak, så ser jeg på Dexter Jackson og ser på Chris Gomez, og de står der og sier, come on Tommy, you have this, come on Tommy, do this. Så jævlig kult. Og da bare tenkte jeg, fy faen, jeg kjørte det jeg klarte, så jeg klarte jo å dra den i landen, så det er kanskje noe av det som var veldig gøy å se tilbake på da. Ja, rått. Ja, det skjønner jeg. Altså, jeg må se litt på klokka her også dessverre. Og vi kunne jo sitte og prate om dette her i eninga for meg, ja. Men vi begynner å nærme oss timen, så jeg tenker at vi kanskje kan gi litt ordet til Tommy og Roger og høre om det er noe dere ønsker å si og om team eller om whatever. Jeg tenker, jeg ønsker bare å håpe at vi kommer i gang, og det er safe å starte igjen snart, og så vil jeg da ønske alle atletene, uavhengig hvilken klubb de stiller for, mye lykke til mot høsten konkurranser da. Jeg vet hvor hardt det er for alle atletene å stille, men jeg vet også hvor gøy det er, så enjoy the ride. Herlig. Ja, jeg håper jo virkelig vi får en høstsesong, det er jo fortsatt uklart, men vi må jo bare jobbe så lenge vi kan da, mot en høstsesong, og så håper jeg hvis det ikke blir det at vi får beskjed om det i god tid, så atletene våre slipper å sitte der 4 uker ut med sjekk i postkassa en gang til da. Men det blir en høstsesong, så har jeg en stor tro på at det blir en veldig bra sesong, for jeg tror det er mange som er sultne etter å konkurrere igjen nå, så det blir spennende. Helt klart, det håper vi å satse på at vi kan få noen beskjed om snart altså. Og det er jo at gymmet åpner snart. Ja, det er ikke minst. Ja, klart. Ja, men så bra. Ja, da er vi fornøyde. Da er vi fornøyde, så er jeg kjempefornøyd faktisk. Og det er, behøver ikke å bli siste gang. Vi kan nok absolutt, når vi kommer ut av denne forbannede korona-greia, så vil vi heller ha live-show. Og det er liksom verdt noe vi har sagt ofte, at det å reise litt rundt og på 24 kunne vi også ha satt opp kameraer og et par lys og pratet med litt diverse folk i en setting. Det hadde vært gøy. Så absolutt. Har jo alltid vært kjempevelkommen på gymmet ditt til å kjøre shoots og det ene og det andre. Fikk jo til og med et eget kort å komme inn og ta bilder og trene hvis jeg ville, og det setter jeg pris på. Det er bare å si ifra. Ja. Tusen takk skal dere ha også. Kjempebra. Da ses vi. Det gjør vi. Takk for at dere ble med. Ok. Hei, hei. Ha det. Ha det. Yes. Det er så gøy å høre Tommy fortelle om de her gamle
liksom han har stilt så många gånger mot alla de stora ja. Namnen, Chris Cormier, Lerone, Coleman, Wheeler, ja, Flex Coleman, Wheeler, Lee Priest, you name it. Det er som jeg sa, nevnte kort, og jeg tror ikke folk er klar over det. Nei. Nei, men det som du sa, han liksom står ikke ut i media og, nei, han og skryter om det liksom. Mer eller mindre introvert type liksom. Ikke en sånn som står på barrikaden og skryter av det han har drivet med og poster på Insta eller Facebook, ikke sant? Jeg har jo flere ganger måttet ta tak i Tommy for en eller annen shoot eller et eller annet. Og det er jo nesten umulig å få tak i, ikke sant? For han er jo ikke på sosiale medier. Og jeg synes det er så moro og så viktig for alle som er interessert i denne sporten og se litt på røttene med Tommy, med Geir Borgan og ikke sant? Og se hva disse gutta har vært igjennom. Det er så kult. Jeg kunne sitte og hørt på det her i timer. Ja, det er så gøy å høre. Det er så gøy å høre på. Så ja, det var spennende. Det må jeg si. Jeg minns ju då när den gången som jag var i staterna och var tränade på Goldscream bland annat och bodde där i eller bodde inte på Goldscream då men i LA i 10 dagar. Och att den perioden då så bodde Tommy i det var ju då han bodde där. Ja. Så vi var på Firehouse och spiste sammen med dem. Ja. Pancakes och chicken. Yes, buffalo burger och Ja, det som sagt, altså den opplevelsen der, for du interessert i dette her sånn, så ja, det så verdt å oppleve. Bare størrelsen på Goldscream når du kommer inn, det liksom lokale etter lokale, og det så jævla stort der. Ja, det helt vilt. Det helt vilt, så det stedet der det episk. Episk, ja, det er det, rett og slett. Så jeg har jo i følge med den der Beard Struggle-greia, så har jeg jo nå fått noen kompiser som faktisk trener der hver eneste dag. Uffa. Og jeg har uttrykt min misunnelse stadig vekk. Ja, det skjønner jeg. Så ja, men for dem så er jo det er jo som vanlig det. Det er jo som å gå på gymmet borte i gata her, liksom. Ja. Så ja. Men de sier jo også at de største kjendisene som er hottest egentlig, de trener jo nesten midt på natta. Og det er mye fordi at det er jo mye turister, og det er jo mye sånne som oss som kommer, og det er jo klart hvis Arnold plutselig sitter og trener ved siden av deg, så hadde det vært jævlig vanskelig selv for meg å ikke gått bort og spørt om en selfie, altså. Ja. Så, ja. Ja, helt klart. Jeg vet jo den gangen jeg var der, og så var det ikke så mange kjendiser, men så utrolig mange kjente byggere som var på den tiden da. Mm. Og det som forvånet meg litt, det var hvor hyggelige de var. Ja, exakt. Og liksom alle tok seg tid til å skravle med deg, og de var interessert i å høre hvor du kom ifra. Mm. Det var liksom ikke noe sånn nesa i været eller i det hele tatt. Nei, det også min opplevelse stort sett alltid når jeg møter folk som nå har jeg vært heldig og møtt en del sånn i følge med jobb og sånn da. De aller fleste altså you and me og down to earth liksom. Ja. Det liksom bare medier og sånne ting som hyper opp folk og da blir det liksom og sikkert også en av grunnen til at jeg selv sjelden blir starstruck liksom, selv om jeg møter folk men akkurat når man liksom treffer på og blir sittende og spiser frokost sammen med, det var liksom bare bla opp magasinen fra liksom 90-tallet, så var liksom så, ok, han der, ikke sant? Mm. Da ble jeg litt sånn, wow! Ja. Men så gikk det 5 minutter, og så var det bare en av gutta, liksom. Ja. Så ja, det var skikkelig kult. Så det var en artig prat med Roger og Tommy. Absolutt. Så, neste gang har vi også en old school kar som skal komme og prate litt med oss. Vi har en kar her, han vel egentlig fra Horten, han bor i Tønsberg nå. Body Thor, som jeg kjenner han som, Thor Martinsen. Han altså et leksikon han også. Når det kommer, mye kunnskap. Ja, der det mye kunnskap altså, og veldig mye meninger og sterke meninger.
Og en av grunnene til at jeg spurte, eller vi spurte Thor nå, var jo fordi han har vært veldig aktiv på å kommentere under disse dopingepisodene som vi nå har hatt ute. Og han har veldig mye meninger rundt de siste 20 års utvikling på dette med steroider og dop. Og derfor så skal vi prate litt med han om den biten også. Mm. Og jeg tror nok ikke vi er ferdig å snakke om det tema. Nei. Det er flere segmenter der som bør tas opp. Mm. Helt klart. Mm. Så det er planen for neste gang, så vi planlegger ikke så jævlig mye mer enn en uke om gangen. Nei, det holder i massevis. Det gjør det. Vi er to gamle menn, så vi må ikke gå alt for langt i tid. Ikke sant, for da husker vi det ikke. Ja, nei, ikke sant. Nei, vi tror vi drar i verre enn vi er, altså. Ja. Må få le litt av det også, da. Ja, vi må det. Ironi og selv, hva heter det for noe? By på seg selv. Ja. Ja, det er viktig. Det er veldig viktig. Ja, det er viktig. Ja. Med det sier vi vel takk for i dag. Da sier vi takk for i dag. Ses neste uke. Yes.